Har du sjekket Cartoon Network Anything? Hva betyr anything, spør du? Det er bare engelsk, for du vet aldri hva som blir det neste. Det kan være et bittelite minispill, eller en tilfeldig aktivitet, eller et lite klipp i farta. Kanskje du blir bedt om å tegne Robins hår, eller å ri på en tiger gjennom verdensrommet. Det er som en million filmsnutter, minispill og aktiviteter klemt sammen i én app. Cartoon Network Anything. Hele vår vanvittige verden har nettopp landet i din smarttelefon. Lasten er gratis fra App Store. Cartoon Network Anything.